Så vi begynner med en øvelse for bakside lår, hamstringsmuskulatur. Ta også litt på sete og korsrygg. Viktige muskler for en som løper, som vil unngå å være skadet. Da. Så da begynner jeg, ligger ballen ned her. Beina oppå. Hever bekkenet, får litt sånn instabilitet der. Og så skal jeg da trekke ballen mot meg selv. Rolig ut igjen, kontrollerte bevegelser. Ut og inn. For øvelsen tyngre, så kan du heve bekkenet ytterligere og trekke helt opp. Gjør øvelsen litt lettere, senker bekkenet litt og ruller inn. Rolig ut. På programmet så har jeg satt opp 10-15 repetisjoner. Det kan være greit å begynne med.